KrF i Nordhordland stiller med sterke og gode lister i alle kommunene og til fylkestingsvalget. KrF ønsker å være med på å forme framtidens Nordhordland. Hva er en god KrF-kommune? Det er et levende lokalsamfunn der eldre kan få leve livet ut. Og med gode skoler og barnehager. Og tru har en naturlig plass. Og så legg godt til rette for verdiskaping. Og så tenk klimatrusel på alvor. Og der barnevernet har nok ressurser og kompetanse. Og med rom for frivillig arbeid. I sentrum står et menneske. Lokalsamfunnet våre skal ha plass til de alle. Derfor setter KrF menneskeverd i sentrum for all sin politikk. Vi i Meland KrF vil arbeide for at bonden skal ha gode oppvekstvilkår. Gjennom heim og barnehage, skole og nærmiljø vil vi skape trygge og stimulerende oppvekstmiljø for bonden. Et samfunn som tar hensyn til bonden er et samfunn som er godt for alle. Bru over Masjon er en viktig sak for Masjon KrF. Skal folket trives og bygdene våre vokse, må brua på plass. Som fjorden ble kommunen sammen i tidligere tider, skal brua gjøre det nå. Stem KrF ved kommune- og fylkestingsvalget. Da stemmer du for bru. For KrF i Lindås vil samarbeid og gode løsninger for innbyggerne våre være det viktigste og ha første prioritet i neste valgperiode. KrF vil med hjertet for Lindås alltid ha innbyggerne i sentrum, slik at praktisk politikk møter hverdagslivet. Føler du at alt går så fort i dag? Nå skal du sannelig reise kollektivt mellom Bergen og Feie. Feieferja er stor og fin. Men skal vi få vekst i folketallet på Feie, så må avgangstiden til ferja tilpasses arbeidstiden på fastlandet. Da vil vi i KrF arbeide for. En hovedmålsetting for Austland KrF sitt politiske arbeid er at innbyggerne i kommunen vår skal kjenne trivsel og trygghet i hverdagen. Nærheten til innbyggerne er viktig med tanke på de tjenestene vi yter. Vi ønsker særlig fokus på barn, unge og eldre. Noe som ligger hjertet mitt nært er mennesker med større utfordringer i hverdagen enn andre, til dømes barnevernsbarn og mennesker med nedsatt funksjonsevne. Rådet KrF vil derfor prioritere forebyggende tiltak innen skole, barnehage og helse. Valget 12. september er også et fylkestingsvalg. Som andre kandidat for Hordaland KrF, så vil det gi Nordhordland en sterk stemme inn i fylkestinget. Vi må satse på to sterke videregående skoler i regionen. Vi må satse på mer midler til kollektivutbygging og andre samferdselsprosjekt. Og vi må få på plass Nordhordlandspakken med tunnel, Nyborgtunnelen til Bergen. Gi stemmer de til KrF i fylkestingsvalget, og sørg for at Tore Sæther Nyborg kan holde fram som fylkesordfører. KrF er parti for alle. Og for oss som er glad i fart og spenning. Stem KrF 12. september.